Hei, Andrea. Ja, tenkte rollespill til, ja. Ja, stemmer. Du har fått fotball med ungene, ja. Ja, men neste er det fotball hele sommeren? Ok. Greit, men da snakkes vi da bare, så finner vi ut det en annen gang. Ja, det går fint. Jeg klarer oss uten det. Vi kan bare helt nede på ferie eller noe sånt nå. Ok, yes, snakkes. Ja, jeg forstår det, altså. Du vil jo gjerne på date med henne der, altså. Jeg skjønner ikke helt det, men ok. Kan vi ta det en annen gang, da, eller? Nei, jeg skal snakke med henne etterpå. Ja. Nei, jeg tenkte jo vi kunne spille litt. Ja. Nei, jeg vet det. Nei, seriøst, denne gangen så har jeg et ordentlig navn. Jeg har funnet på helt sjøl. Det er superoriginalt karakter denne gangen. Ja. Ja. Nei, jeg tenkte jeg skulle spille en alv. Ja. Ja, og så Åssen visste du Hæ? Åssen gjetta du det navnet? Du kan ikke plutselig nå? Nei, ok. Nei, men vi snakkes da. Yes. Ok. Det er ikke så lett å spille rollespill i dag, visstnok. Da må jeg finne på noe annet. Det funker liksom ikke med to. Eller gjør det det? Hello. Jepp. Det fins faktisk rollespill for to spillere, eller én. Pathfinder. Adventure Card Game. Det er en gedigen boks. Og oppi boksen så finner vi veldig, veldig mye luft. Men det er fordi det er gjort plass til utvidelser. Oi sann. Ikke legg boksen på høykant, for da må du rydde alt på nytt igjen. Men ok, Pathfinder The Adventure Card Game. Dette skal på en måte være som et slags rollespill med kort uten å ha en Dungeon Master tilgjengelig. Funker det? Vi sjekker ut. Spiller altså uten Dungeon Master. Det vil si at alle scenarioer, alle historier er på en måte forhåndsfortalt. Så det kommer tekst på kort som du må lese for å leve inn i historien. Ellers så er spillet stort sett gå inn i et ukjent sted, finne ut hva som er der, om det er en fiende, om det er en barriere, eller om det er en skatt, eller noe sånt noe. Eller monster, selvfølgelig. Og se om du klarer å løse oppgaven, bekjempe monstre, osv. osv. Og det er på en måte det som er essensen i spillet her. Du slipper å ha en person som har planlagt alt det for deg, du bare går inn og ser hva som skjer. Så klart, dette er jo et samarbeidsspill hvor alle spiller på lag, og du prøver å komme i mål samtidig og bekjempe fienden før tida går ut. For dette er spill som går på tid. Ikke i timeglasstid, men hvor mange trekk du har på å gjøre ferdig spillet. Ok, det er en haug med kort. De er ganske greit sortert i esker her, som du ser. Vi har våpen, vi har monstre, vi har forskjellige ting. Men det som er viktig, det er jo scenarioet. Og her finner vi også en eske som sier at dette er første adventure i boksen. Så det er tydelig plass til masse, masse utvidelser her borte. Til dette her som er Rise of the Rune Lord, som er det første Pathfinder-spillet. Og det følger med en sånn prøvesmak, på en måte. Sånn skal det se ut, og sånn vil det gjøres. Spill lagd for at du skal spille en scenario eller kampanje med vennene dine. Eller du kan spille enkelt scenario, sånn som her. Bare spille det scenarioet der. Men hvis du spiller en kampanje, så finner du her, som heter Adventure Path. Og da finner du da først at vi må fullføre disse eventyrene her i rekkefølge. Så da må vi finne første eventyret, som heter Burnt Offerings. Det står her på denne veien. Og så står det en liten historie her, og på baksiden så står det en bakgrunnshistorie som du kan lese. Anbefales sterkt at du leser det, fordi det gir jo litt innlevelse i spillet. Det her, Burnt Offerings, sier at du må finne fyll fra disse scenarioene i rekkefølge. Da må du finne scenario. Attack on Sandpoint. Sånn, da har vi på en måte satt i gang oppsettet. Og da sier det her kortet at vi må finne fram disse lokasjonene, avhengig av hvor mange spillere du er. Og så, når vi har gjort det, så i tilfelle her med tre spillere, så er det disse fem lokasjonene du skal bruke. Og hver lokasjon har monster, barriere, våpen, magi, rustning, ting, gjenstand, alliert og en velsignelse. Og disse må da bygges ut ifra kortene som er i dekken her. Og da ser den sånn ut etterpå. Vi har fem lokasjoner her, med en nedtellingsbunke her. Og så beskrives han til alt det andre her. Ellers, her oppe så er scenarioet fortalt. Hvordan spiller man? Vel, først så trenger du en karakter, og det er det som er litt av morsomme med rollespill også. Du begynner med en karakter som utvikler seg, blir sterkere og får egenskaper som du ikke hadde til å begynne med. Og det er også simulert i spillet her. Du velger en av flere karakterer. For eksempel her, Ezreal. Han har da sånne type kort i bunka si. Et våpenkort, 8 magikort, ingen armor, 3 items og 3 ally. Så du lager det ut ifra kortene som du har i spillet, som heter Basic her. Akkurat nå så har jeg spilt en del, så har jeg veldig, veldig få Basic igjen. Her er en Basic eksempel.
Etterpå så snur vi rundt sånn, så ser vi alle statsene til personen, og hvilke egenskaper de har, spesialegenskaper. Etter hvert som spiller, så ser du deg som krysser her, så du krysser av med penn eller blyant, sånn her. Og så kan du viske ut eventuelt senere. Det jeg har valgt å gjøre, det er å legge disse her i en slip, se den riktige veien nå. Sånn her. Og rett og slett tusje oppå med en tusj, oppå sliven. Så har du laget det senere, og du kan begynne på nytt igjen ved å bare gjøre sånn og ta en ny sliv. Ganske enkelt. Så det, her, det fungerer, det lager da statsen til din karakter, og du, etter hvert som du får nye egenskaper og kort i spillet, så kan du beholde kort til neste spill. Så du lager det her sammen da, gjesker på den måten der, så er det veldig fort å begynne igjen i neste spill. Hvordan fungerer spillet da? Vel, hver person kommer med en sånn her kort som viser hvilken karakter du er. Ezrin. Jeg går hit til The Rusty Dragon. Og på min tur så har jeg alltid 6 kort på hånd. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fra min personlige bunke. Det står på kortet her hvor mange kort det er. Noen har bare 4 kort. For eksempel Krigeren har bare 4. Ok, da må jeg sjekke her. Da bare gjør som her. Flipper over. En ally. Her står det hvordan jeg kan bekjempe det. Og så spiller jeg kort på å prøve å få til det her. Veldig mye tid hvor man bruker det trille terninger med. Så i tilfellet her så må jeg ha Charisma og Diplomacy. Da sjekker vi statsen på kortet mitt. Har jeg noen Charisma og Diplomacy? Vel, jeg har D6 på Diplomacy. Med Charisma. Det er veldig vanskelig å få til en 10'er på en 6'er terning. Så da må jeg se om jeg har kort. Da ser jeg på kort som har disse nøkkelordene her i seg. Og hvis jeg ikke har det, så klarer jeg det bare ikke. Den går ut tilbake i boksen igjen. Målet med spillet, det er å finne skurken, stort sett skurken, i en villain i det her settet her. Av og til så er det flere, av og til er det ingen villains. Det er litt sånn varierende avhengig av hvilket scenario du spiller. Men for å gjøre det, så må du altså bruke tid, og du har en timer her som viser mye tid du har igjen. Hvis den går tom, så tap alle. Hvis ikke du klarer å bekjempe villain, altså slemmingen, eller gjøre det hovedmålet før tiden går ut, så tap alle. Så det vil gjøre, det er bare fortest mulig, finne igjen disse bunkene her, finne slemme skurk og bekjempe den, eller gjøre det du skal. Men det stort sett så er det den viljen du skal ta, i alle fall i the core game, altså basisspillet. Og det er det. Spillet er veldig likt Munchkin. Og det høres kanskje negativt ut, men det er ikke det. Altså, du flipper opp et kort, akkurat med Munchkin, og så bekjemper du det som står der. Men det er veldig variert. Du har kort som du kan modifisere det med, og det er ingen som saboterer det. Så hvis du gjør det veldig bra, så er ikke det så galt for det. I slutten av spillet, hvis du har fått veldig mange skatter og de andre ikke har fått det, så kan du dele med de andre. Og det funker veldig greit. Og ja, det er veldig tilfeldig. Du kan gå på en hengebro, og så kan du få at du blir rast inn i hule, altså cave-in på en hengebro. Det er sånne ting, det blir kleint. Men det er liksom, du kan tilgi spillet, for det er tilfeldig, og det er artig. Du får en opplevelse, får litt latter, og du føler at du er på et eventyr, på en måte. Men, i begynnelsen så var det jo her med rollespill. Pathfinder, det er jo rollespillunivers og system. Men, Adventure Card Game, skal det prøve å simulere et ordentlig rollespill? Er det det de prøver å gjøre? Kanskje. Funker det? Nei, det gjør ikke det. Altså, et rollespill er jo innlevelse, det er improvisasjon, det er masse gøy, og det har en flott verden skapt av en Dungeon Master som kan leve seg inn i karakterer og fortelle om den bautende store kjempen som står i baren der borte, og som du vil stjele pengene av, og så trille terninger som man finner på noe på sparket for å se hva som skjer. Det er rollespill. Masse eventyr, kjempegøy, spennende valg, forskjellige ting som skjer avhengig av valget ditt. Her så flipper du et kort, og du gjør det som står. Det er ikke noe mer enn det. Du kan lese teksten hvis du vil, og prøve å leve inn i det, men fremdeles er det ikke et rollespill. Men det er et gøy spill, det må jeg si. Det er et kjekt samarbeidsspill, det er ikke for kompliserte regler, selv om jeg sliter litt med reglene, jeg gjør det. Jeg brukte mange ganger å lese gjennom reglene for å på en måte skjønne hvordan man spilte et kort. Altså, det står på en måte her at du må ta en test, og så, hvordan tar du testen da? Vel, hvordan modifiserer du testen? Ok, ikke så lett å forstå det med en gang, men men når man kommer inn i spillet, så er det veldig enkelt å forklare til andre som skal spille det. Du går til en lokasjon, du flipper et kort, og du må ha tekst, altså egenskapen på kortet du vil spille, eller på karakteren din, for å bekjempe utfordringen. Så har jeg funnet ut at spillet har en stor svakhet når det gjelder utvidelser. Du har kort i fremtiden som sier at
Du må ha så mye wisdom for å bekjempe den her. Ok, si at du har spilt mange karakterer, og ingen av de har wisdom som styrke. Da kan du ikke vinne. Så enkelt det, det finnes ikke noen alternativ å vinne på. Og det har du i rollespill. Du, Dungeon Masteren finner på måter han kan vinne på. Altså, selvfølgelig det skal være utfordrende, men du lager ikke et umulig spill. Det er ikke gøy da. Og det det som problemet med disse pakkene, eller noen i fall, at de kan bli umulige hvis du har gjort feil valg i fortiden, for du visste ikke om hvordan det kom til å bli. Og det skal ikke være sånn. Det skal ikke det. Så det er en stort minus med spillet som jeg ikke har opplevd selv, men som har fått lest erfaringer på, at det er veldig reelt. Og det er mange som støter bort i det. Så uansett, jeg synes Pathfinder et kjekt spill, Adventure Card Game, man tror. Og det kan fint anbefales da, men bare vær klar over at du må nok investere litt utvidelser senere, for det, etter du har spilt gjennom de første scenariene, så, så er det ikke så veldig stor repetisjonsverdi, mindre du velger andre karakterer da, med kanskje andre spillere. Men det er et veldig flott spill, jeg synes det er gøy. Det er, jeg må spille mer og mer og mer, og jeg har bestilt utvidelser nå, for jeg vil prøve de videre. Jeg er interessert på å se hvordan de har klart å gjøre det forskjellig fra de forrige scenariene og forrige eventyrene. Men det som kult, det jo at du har en karakter som blir sterkere, og hvis du klarer et scenario så får du en belønning, det vil si du kan gjerne krysse av noe her, eller trekke kort i fra boksen, og få de i dekken din. Og det funker overraskende bra. Og det her er, det er Munchkin, bare bra på en måte, hvis du ser på den måten. Så hvis du kjenner til Munchkin, så vil du absolutt kunne gjenkjenne mekanismen her, bare at det et bedre spill, rett og slett. Og det et morsomt spill. Så stor eske, ja, men du må jo ha utvidelsene, ikke sant? Ok, Pathfinder The Adventure Card Game. Dette her er Rise of the Rune Lords. Ok, takk for at du ser på, så på. Jeg håper å se deg i neste episode av Brettspill med Takras. Vi snakkes.